Ja, så var det en dag til med fint, men relativt kjøligt vær. Det var en tur på alle deg i går. Det var riktig kaldt å gå hjem. Det er jo et kort stykke. I dag så skal man kanskje på karaoke. Jeg synes det er så plagsomt å ha med langbukser i sekken, men det er jo verre å fryse. Skal vi se hvordan temperatur og sånt er i strømmen da? Om det er noen som fryser der. God morgen, her er været fra Strømmen. I dag blåser der. Kommer å komme opp inn 17 meter i sekund. Det kommer til å bli skyet. Ikke noe sol. Det kommer til å bli 14 grader på dagen og 6 på natten. Så sånn er det i dag. Så vi tar raske sveip bort over gata, men det kommer sikkert å blåse opp og gata. Sånn var været i Merida i dag, helt upåklagelig. Det er ikke for kaldt akkurat nå. Det er vel helst til kvelden at det kan bli litt kjølig. Det er ikke sikkert at shorts føles så det er helt rette, sånn i tretiden i natt. Man kan risikere at du må ha på langbukser da. Ja, jeg hører på Seriel. Hører på øreproppen. Det er selvfølgelig sesong 3. Og det bør dere også gjøre. Det er helt utrolig. Det handler om det amerikanske rettsvesenet. Og hvor tilfeldig og hvor veldig urettferdig det er. Det minner på mange måter om det norske rettssystemet. Jeg får ikke tid til å lage noen kaffeblogg i dag, men vi var altså en tur på Aludei i går, og vet dere at den nye utstillingen der er helt utsolgt? Så i morgen i kaffebloggen så tenkte jeg at jeg skulle vise all kunsten med talende vektklippte. Men da tenkte jeg at dere skulle få en preview. Her er det.
you don't have any art, you're pretty much lost. Hej kära publik, hjärtligt välkomna. Vi ska kora skönhetsdrottningen mitt framför era ögon. Vilken härlig publik ni är. Skulle få bestämma i världen. Vad menar du skulle vara annorlunda då? Jag syns det är himla med krig och fred och religion och politik och så. Och så syns det är himla viktigt att skönheten kommer inifrån. Kaffebloggen i HD och utan lydcensur finner du på Facebook. If you don't have any art, you're pretty much lost. Imagine there.